Jeg må gjøre et lite innslag morgen. I samtale vi folk så har jeg funnet det av tog at det halda til at hvis jeg et ting bare stender øyne for i Bibelen, så kan man søke bort fra det. Men jeg husker om det når hver er mye mening til det. Det kommer an på hver det stender, Gamla testamentet og Nødja. Det kommer an på om det hever klara lære og ærestanden som motsier til øyne utsøkning eller ikke. Eller om den øyne utsøkningen stender øyne som ødel, og tog sier at sannleggen og viser sjølvare. La meg endurtekka. Det kommer an på hver hun stender. Den øyne utsøkningen. Det kommer an på hvor sier han. Sier Jesus han er sjølvor. Stender hun i brøven Paulus her. Og finner du ikke andre stykker i skriften som klart lærer til motsatte. Ja, så er dette sannløyken som stender her. God er ikke nøyder til at endurtekka seg trutja for at ting skal være satt. Og hvor god kan skal velur anker til å si at ting bare øyne for, og andre ting trutja for. Det var det ikke. Men sier Guds ord og ting klart øyne for, out hvor tøyut. Hvordan du sikker etter du, er du rattskikka, og du er å lese, og du er at bruka lydsindra logikk, og du er skilja det rett, det som stender her, ja, hetta møyner, hetta. Og til en definitiv utsøkning av Jesu egna munne, selv om man sier det bare øyne for, så er det avgjerande. Og til myndeløg utøy. Og om så alle kyrkjura og alle pastorar og prestar og i heimen og slå seg saman og møyna nekka anna, så var det alle forkjert, og Jesu øyne utsøkn stendur og hon hever ratt. Ja, men tid til å holde til lysatt. Til dømes at her i Matteus 9:9. Sagt du, i Matteus 9:9, Jesus blev konfronteret av fariseeren til mannen løfta skiljast til kone sønne for i øyne hver grunn. Tar vil det ha totalt fralse, tar sjálfur, altså. Funnet der nekka som helst som tar ikke dante vi når kone tar gytse vi, så skulle det være rattla korna fra seg og få seg en æra, tar sjálfur, altså. Og tar spyrje løyvelige grunter til det. Jesus gjev dem så meginreglene. Meginreglene er at han som skiljes til konesøyne og giftes ved en ærere, drøyver hår, eller fremmer hår dem. Men så mitt oi til han som skiljes til konesøyne, undantid om det er for siløse, sier han her. Han setter fram meginreglene, men han gjever her, han lærer okken her, er så ikke å vite, at det er et undantak og i øtlandsne her, at det er meginreglene, og ikke skiljes til kontina, og få den æra. Men til undantid, om det er vegna siløse, til sjåvan det ikke to som var siløse, til skiljer det vi til merka vegna siløse, så har du en siløse merka. Det sier seg så pura sjalt. Matteus 9:9. Og jeg sier til hver som helst du skal køyra borstur konesyna. Køyra hana borstur, for vekk. Konesyna. Det vil si han nevna konu, for vekk. Han køyra hana fra seg. Det vil si han skil seg vi hana. Han køyra hana fra seg. Undantidje om ta vere fyrir silløse. Så fortsetter han vi meginreglene, og skal giftast vi en ærare. Meginreglene er, han som skal, hver som helst skal kåre bort til kone sina, og giftast vi en ærare fremmer hårdt av. Det er meginreglene.
Og til lest du nekastan i skriften, òsne i lovene. Men til undantidje det vere vegna siløyse. Det vil si at du inn i tjonabandet, og din tjonafellegi siløyser med det her bare vi verande, og du skjeler det vi kommande, og gifter de oppater, så vil du ikke drive hår. Og det forstender man ikke. Til man blind av religiøsen djevlon! Det hva man blind av religiøsen djevlon. Og man dår ikke lesa. Jesu egna år, utan hans egna munne. Jeg vil lære. Prestene lærer, og okkara kyrkjeratninger lærer. Vi tar gav tid her til okkon, så. Ja, så har vi vita at det stender oss det samme sier Jesus i Matteus 5:32. Jeg har alltid hildet til, jeg har lyst det her mangler også i her at det avfullfutje, og det en mer kondensera versjon. Her ikke alt vi, men undantid om det være vegna siløse stender her. Men han sier ikke å gifte seg oppater. Til at sammenheng her sin arvelse, Matteus 5:32. Men jeg sier tykkerne hver som helst du skal køyre borster kone syna, undantid om det være vegna siløse. Veldur henne frem i hårdom. Her fokus på henne. Veldur henne. Han køyrer henne borster, og det ikke vegna siløse. Her sammenheng et annet. Du vil henne kone, eller med henne kone, og han skiller seg fra henne. Hva han fra seg? Han veldur henne at fremja siløse. Hvordan tar han? Hun vil rønse med her utan meka. Og hun ung og hever virkelig bruk for en meka, så elver til henne siløse. Hvordan tar han? Ja, hun kan utan rattvistgjørlige grunn gifta seg atter. Det er vi avrattvist hvis han unge her i finnes her. Han som kort henne fra seg. For han ser en æra som kort henne fra seg, så hun leis av seg en annan, så han hårdbokren og hun ikke. Men hun kort borster, hun blekket ut, svidgen, og han med over, man vet ikke, kanskje han hever omkring, men han ikke vet, så det hemmelig. Og hon til bla bla bla. Og hon färsar en annan eller för att leva i silöse. Så välter han henne att fram i hårdom. Sagt du, tar man hikker i skrifterna og man ser lärare som supplerar på det. Så skal man lägga där så i. Og åtta mån til om det alltid ta fotla alla stända akkurat det samma. Så lyser det tar du teker det samman. Som ting det så som i skriftene. Du måste vitja det rätt. Så hikker du til det som jag har gjort her for der morgon. Matteus 9:20 og Matteus 5:32. Hur där kan lista? Alla det vitja. Nå vet lærer. Hva lærer Bibelen? Hva lærer Jesus? Tella ikke av den tjoi. Vi fyllt okkara pastorer. Vi har vel gagnestikkun. Jeg fyllt ikke ankelmanne. Hvis han ikke kan fyllt Jesus Kristi. Paulus sier fyllt ikke mer, vi etterfyllt av mer, ans og etterfyllt av Kristi. Jeg kan lære av det så nek som du ganger i faudasporene av Jesus Kristi, ganger du ikke faudasporene av hånden, så fart du fauden revna mer. Fastlærende kladdet du erst. Åtta mot hva du erst. Åtta pastorer, katolske prester, her løyeren i husmånjøt fløyte åta. Jeg legger ikke oi av vira mennesker, slår ikke reiv. Slår ikke anker reiv.
Jeg husker om disse ting i 2 år. 2 heil år. Les bok at na bok, snakka om menneske at na menneske. Jeg dod ikke suttja nekka ljus og i ødelen hesson spurningen her. Men så kom det. Det kom spekliga. Det var noen norsk bok landet fra pappa. Og jeg kan være eggeslig ved vujandisen her til at jeg synes det er bare iver alt spektret det blinda i fyrsten her fullstendig av religion. Jeg tror ikke jeg sier religiøsen Anton, religiøsen djevlon. Tu man heldur manna seg og gjør Guds åra ångar virkne. Det du fariserer. Betong, religiøser, steinrunde fariserer. Øysen i frumannjøten. Man øttast mer fyrir kvært og hver avvirskan, hver det øvrek av vattnet, det skapar bilder av vattnet det her. Ikke hvis du for å røysa deg opp, og vi finner fullkomlig til jævsivris ned, og lærer alt frialige, hva sånn det og jeg måned det tvær. God er åpnet man i eierfyrsen her. God er smår salvo av min blind og eierfyrsen her. Nå kan jeg endelig lære at du kan ta en fotla sannløkene, og så sitter det og lurta, og så sier du, hette det rette. Du pastorer, eller prestor, og blir spurt om, kan du få i akkurat torsdag igjen? Så spørs du, hever andre at du kommer gifter avur? Nei, kvartjen. Ja, jeg kan få i akkurat torsdag igjen. Det passer bedre høstdagen, kunne vi gjøre det ta? Ja, for næstle. Men sier annar, ja, jeg var gifter avur. Men hvordan var det her opp? Nei, hon var framme og hon fikk sånn annan og hon ble hoppløs. Jeg rønte at uttellene ikke gjør det her, men hon fortsetter. Hon bor sammen med honom nu. Og til hun gjørs nu, så stod et eller annet. Ja, du mistet henne kone. Hon en devrent heks og en hårra. Jeg kan gjøre det til knoppater. Men sida 2 her, og Anna sier, ja, jeg vil gift avur. Ja, hvordan hendte det? Han var så drøyer, han stink, han bare ikke prumpa i, vaska seg ikke, og blekka klein i hjørnet her, og leise sofna og sovna i, og jeg stakk bare av fra henne, nå vil jeg få meg en annan mer. Jeg er gift, ikke oppåt. Ok, hever han finner en æra nå, han ligger en her stinkare på en sofna. Ja, du fikk sånn den mannen her, han vil ikke drive hård med deg, og først tog der nå en annan, så er du en delrent heks og en hårra. Så driver du hård med til honom. Så det gjør jeg ikke. Sagt du? Som kan man få jobbater, som ikke. Hvis man har vite bottland, men det har vi ikke ødla. Som er jo kokkbort i høylandet. Som er en større kokk mittel øyrene. Og det skulle nok ødel si at jeg er kokk mittel øyrene. Og svart hjärsta og delrenter. Og begge alt og anna. Ødt sånn som det er. Da vet du vel. Jeg har lengt siden sagt det. Det bare kommet her til min løyve at jeg skjøyte at det, lett ikke bære sannløkken. Sannløkken. Gjør mer sannløkken oppi halten av liggen. Jeg skal helt til hava sannløkken, og vite at jeg har sannløkken, sannløkken. Og så skal jeg helt hava öll møtemerkler som man øvrig kallar med kvett hei vilja. Og til helt hørt endur nå, jeg elsker sannløkken, og hettelikken. Og til ikke bare endur, til å være elskande, til å være så elskande som du kanst være, til så elskande som Jesus var. Han sier folk ikke, sannløygan. Lær deg om det, ja. Særlig til pastorer, skammer deg av dere blinde klottar. Må Jesus smyre salvo av dere eio,
til å blinde øye, og måtte gerast suttjande. Jeg holder dere vi en åre som egentlig passende, som jeg holder dere vi i 111 anstigten i 2019. Fer inn i heimasynet fkj.fo og løyter på 111 anstigter, så finner du det. Jeg tenker en halvan time lort etter, men jeg skriver ungefär 111 anstigter hinna enda til jeg ordna kittlere. Og det ditt enn. Ditt elskar pengar og ditt skoita av sannløygan. Og du vil ikke lusta, du vil ikke læra, du vil ikke høyra. Det du deiver. Hikka such det åpenberingen. Det? Ja. Nå, jeg har tog hvis du er. Og jeg er ikke svekker. Jeg bare det som kallas vannlator. Vet du hva det er? Johannes hva det er, ja? Du burde kanskje lise på en sin tur. Blev vannlator, blev noe vannlator, kom? Det var åpenberingen troi, ikke tvei. Troi. Laodikea den sørste kyrkjan av de tjei. Det enda tøyer kyrkjan. Jeg begynner i hånd, nå kjenner du fyra til endan. Vi er røyane nå, eller tid er røyane nå, jeg stand utanfor. Jeg føler meg heima med til det kun. Jeg har ikke samme andar som tid. Du kunne godt si at jeg ikke har samme andar som tid. Det en fjøver min hatt. Sier det endelig at jeg ikke har samme andar som tid. Vi ikke ha det granta. Åpenberingen tror i fyrstan. Og englen og tja kyrkjene tja Laodikeerne. Tja kyrkjene tja Laodikeerne. At det sier han bare øyna fyr av dem tjei. Kyrkjene tja Laodikeerne. Annars sier han kyrkjene ui Sardis, Philadelphia. Så vi er. Her sier han kyrkjene tja Laodikeerne. Det heter torra kyrkja. Det er kyrkja til okkom. Det okra demokrat. Det er nu demokrati, det er folksens rattur. Laodikea, det mestur the government of the people, the rights of the people. Laodikea, det er det mestur. Og det er så torra kyrkja. Enda det er kyrkjan stjøtna seg sjálfare, hun er ikke undergivsen herra. Hun stjøtna seg sjálfare, og englen og tja kyrkjene, tja Laodikeerne skriva. Hese ting sier amen, i trofaste og sanna vittne. Byrjanen til skapan Guds. Ikke byrjanen av. Han er ikke det første verset som Gud færi skapa i. Han er byrjanen til. Det er Jesus Kristus som er alfa og omega som byrja i skaparverket sjálfur. Ikke han ønsamadler, men saman med færi noen. Jeg vet verktøyene at du hver ikke kaldur eller høytur. Hver ikke kaldur eller høytur. Skal bare være tålsom og fitt. For alt du verden ikke sier noe oppi heiligt. Jeg vil det du varst kaldur eller høytur. Vær kaldur eller høytur. Kaldur eller høytur. Så av tog at du fleggvor og hver ikke kaldur eller høytur, faktisk lukka glævor. Ta det kjent stitches. Vil jeg spudja til uter munnen. Av tog at du sier, det røyker. Det er akkurat hva folk vil være, og bytjer da. Det røyker. Økter ved gøsse, nekk gøss, og 4-5 bilar, allmektiga borg, fortjener nekk, kona kjenner nekk, bla bla bla. Det er råd til alt. Og nå blir jeg stram, og hva kan forhenda nå? For det missa alt.
Ja, hva er du ta? Jeg du nekka etter ta? Jeg kan godt missa alt. Jeg har bara mist det ytra. Jeg har ikke mist nekka innara. Det som er livet fyrir mot verilige rujtedømme til her inne. Så har vi haft det i åravis. Av til at er rujkur og øktur i gass, og har tørva ankon, men tørva anki. Manglar anki. Og varst ikkje. Du er ikke sutja da. At du erst vesalur. Du erst vesalur. Neiarsligur. Og stakkala dår. Og ussaligur. Og fatakur. Og blindur. Og nætjen. Tilrøyet her at kjeipa av mer. Gull. Jesus sier vi enda til møgnøyden. Du heldig det vera. Du sørst ikke det innere. Du hikker på at det ytra godlegrønna skauer, gjemmer tøtjent, og god skal gjemmer til kon røyk. Og det er ganske det som er hendt, det var ikke. Men det er nesten det vilja. Det er det som hjersta stundar. Du er det sjuk fra utgangspunktet noen. Sjuk. Det er hjersta elskar mammon. Og elskar det hjersta mammon, så elskar det ikke god. I røver ikke. Slett ikke. Tilrøyet her at kjeipa er gull, røynt i elden. Hva er det gull? Det er sannur andlige substanser som honker sammen med sannløygene. At du måste være røykur. Røykur, hva er det? Røykur er gode. Jesus tar seg om det, å være røykur med utvis gode. Satt andlet liv. Sanna salving, sanna substans. Satt samfunnet vi god. Fullkomligane. Ikke en fasad av nokkens leie. Ikke 4 mennesker, men 4 gode, og i sannløyga. At du måste være røykur, og kvitan kladna at du måste være kladder. Kvitan kladna. Det er fullkomligt alit og trygg av Jesu fullgjørda versk og rattvise, så at ikke bidra til. Tu vart mottakaren. Det streimar fra hånden til tøyn, og det renner bare jøgnen til. Du er bare et hiltje, et øylet. Det er alt av hånden, ikke av det her. Og skammen av tunne nakne byrtest øy, og salva tunni eio vi egna salvo, at du måst suttja kvært, suttja anklar, suttja, og her er demoner her. Nå, ikke Tesla-i. Tesla-i av sjøvn, og sjøvn kjenner jeg til og trygg jo. Jeg har nok slett det, jeg sa anklar og et eller annet, og bare øyt og annet. Nå, det her er å være suttjande, skiljande. At du må suttja. Så mengar som vi elsker, tar avtale og eie, ver vannlater tessvegna. Jeg tar seg om vannlete. Ver vannlater. Vannlater, hva er det? Zealous. Z-E-A-L-O-U-S. Zealous. Det er høytur alvar om tingene. Jeg har ikke slapt svansar og av nøkrens leie. Ver vannlater tessvegna og vent om og til mitt år først og fremst til allar pastorarna og i fyrjon. De er betongreligiøser, steinrunder, blinder, kladdar som fylgja mannabovun og mannalæro og kjenna ikkje Guds ord til færre til størlige vittler til blinde kladdar. Vent om.